I oppgave 5.9c så har vi en vare hvis pris øker over tid i forhold til dette uttrykket her, hvor P av T er da prisen etter tid av T, er da lik P0 gange E opphøyd i 2RT over 100. Hvor P0 er 1000 kroner, altså utgangspunktet er at den koster 1000 kroner ved tida den gikk 0, altså i dag. Så får vi følgende informasjon. Etter 10 år har prisen økt til 2000 kroner. Og vi skal finne R som er stigningen. Da må vi bruke det vi vet, nemlig at etter 10 år så er prisen økt til 2000. Det kan vi uttrykke på følgende måte, at P av 10 da, er lik 2000. Hvis vi nå setter inn 10 inn i det uttrykket her, så får vi da at P0 gange E i 2R gange 10 da, deler på 100, skal være lik 2000. Det er da kravet. Sett inn for 1000 her. E, 10 delt på 100, kan stryke en 0 da, kan stryke 10 der, så får vi 10 der. 2 delt på 10 er 0,2, så hvis vi får 0,2 RT, er da lik 2000. Vi gjorde noen forenklinger her oppe. 1000 kan vi stryke mot 1000 der, så sitter vi igjen med 2. Og her kan vi da ta LM av høyre og venstre side, siden vi har E, så får vi da LN av E i ikke minus 0,2 RT, ikke T. T var 10, så det har vi allerede satt inn. Så vi sier bare 2 R. Vi satt jo inn for T. 10. Det skal være da lik LN til 2. LN og E, inverse funksjoner, så da sitter vi igjen med 0,2 R er lik LN til 2. Deler på 0,2, så finner vi R. Og da får vi, ved å sette inn i kalkulatoren, 3,46. Så R må være lik 3,46.